Ja, så var det mandag og starten på nye uke her i Merida. En uke som der ikke kommer til å komme en regnbyge i. Kommer det å være relativt høye temperaturer hele veien. Til og med et par grader mer enn det vi trenger. Vi kunne godt sendt 5 grader av gårde til Stavanger de aller fleste dagene. Vi får 38 grader i dag. Trenger ikke mer enn 34 grader, det holder det altså. Men vi skal jo ikke klage heller. Skal vi se litt på langtidsvarslet, så ser dere at det blir noen varmedager, og så går temperaturen ned til helgen. Så helgen ser jo veldig bra ut. I Stavanger der er det litt sånn skiftende vær. Maksimalt 17 grader, og det kommer en del regnbyger i løpet av ettermiddagen. Skal vi se på hvordan det var på Medellin i går. Ja, la amigos. Det er en nydelig søndag her i Extremadura. Og vi har tatt turen til Playa de Medellin for å, ikke for å bade, men for å spise verdens beste kylling. Det er dessverre ikke så lett å bade, for det at vedlikeholdet av elven er ikke sånn som det alltid har vært. Det er en del vekster. Ikke minst har det kommet litt kamalote tilbake. Men å spise kylling her på Arca de Noas Ark, det kan vi gjøre uansett hvordan det ser ut i elven. Og det er jo veldig nydelig utsikt fra restauranten her da. Som selvfølgelig ikke har hverken vegger eller skikkelig tak. Så kommer det en regnbyge her, så må stedet evakueres. Men det er jo så sjelden at det gjør det i Extremadura i sesongen. Det er nå vanligvis bare fint vær her da. Ja, her er kyllingen servert. Og jeg kan bare si at du får det ikke bedre. Altså, glem KFC. KFC er bra. Men KFC, det er usunn kylling det. Vi har klart å gjøre et kyllingstykke ja, til ca. 800 kilokalorier. Bare på ett bryststykke. Det synes jeg er helt utrolig av KFC. Nei, dette er sunn og god kylling, uten noe særlig med kalorier. Så den kan du bare anbefale. Tidligere har vi badet veldig mye i elven her. Det kunne jeg anbefalt tidligere, men sånn som det ser ut nå, så vet jeg ikke. Kanskje det må rett og slett anbefales å vente, kanskje til neste år. Jeg synes det er jo veldig tragisk at ikke vannmyndighetene ordner opp og lager badestrendene i skikkelig standard. For her har vi badet mange gang, men det går ikke nå. Ja, nå får vi øyeblikk inn i bildet Castillo-Medellin, slottet i Medellin. Og det er vel verdt å besøke. Kan bare anbefales en skikkelig fin opplevelse å gå opp der til. Men det skal vi ikke gjøre nå i denne videoen. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig fortsatt god søndag. If you don't have any art, you're pretty much lost.